Ja, nå jeg altså på vei for å hente Gillian Hockley ved Colab i Larvik. Jeg er jo en person som veldig mange kjenner i Larvik, veldig entusiastisk for byen. Men jeg lurer jo på mange ting da. Hvordan havna hun her for eksempel, og hva er jobben hennes, og hvor er favorittstedene, og historien bak. Og det håper jeg vi kan finne ut nå, for nå er vi på Colab. Og her skal hun også være da. Skal vi stoppe bilen utenfor, og så tenker jeg hun er her hvert eneste øyeblikk, og så skal hun inn i bilen til oss. Det blir spennende altså, så jeg er veldig spent på hvor vi skal den, ikke minst. Her kommer Gillian her. Der kommer hun. Da får vi se. Hallo, hallo! Hei! Hei! Du, så kult å bli plukket opp! Ja, det er veldig tøft å være utenfor Colab også, arbeidsplassen din. Ja, det er hverdagen tilbringes, som regel. Var du midt i noe viktig nå? Nei, snakke med gründere. Ja. Det er en del av hverdagen. Så. Du, vi må dra på en kjøretur. Ja. Vi skal prate underveis om, men hvor skal vi, synes du? Hvis du skal velge et sted i Larvik som det er fint å dra til, hvor kjører vi da? Ja, mitt favorittsted i kommunen er Gon. Jeg tror det er fordi kanskje det er det stedet min mann tok og meg på første date når jeg besøkte han i Norge for første gang i 2004, tror jeg det var. Ja, ja. Det høres spennende. Du, det, men da kjører jeg også... Skal vi kjøre den retningen, men den første daten, hvordan gikk den da? Det må jo ha gått ganske bra, mener du? Ja, når vi hadde vært sammen i et par tre år, så det var første date i Norge. Første date på ekte var i Belize. Men første date i Norge, det var på Gon. Det var reker, det hadde jeg ikke hatt før. Sånne, så du vet sånn pellereker. Ja. Jeg hadde jo spist reker, men ikke som du gjør det i Norge. Reker, loff og mayonnaise på en svaberg på Gon, og faktisk på vinter. Det var ikke sommertid. Men tenkte du da at ja, her skal jeg bo? Her skal jeg liksom tilbringe tilværelsen min og bo i Larvik og bo i denne byen? Nei, vi hadde ikke kommet så langt da. Da var vi fortsatt kjærester. Så det hadde liksom ikke... Da jobbet vi begge to på sjøen. Så livet var egentlig ganske fint. Vi reiste rundt verden. Grusbåt, var det ikke det? Ja, The World. Det er en sånn... Ja, de liker ikke å bli kallet for en cruisebåt. Det er et sted der folk kan kjøpe en leilighet. Så han var det som heter staff captain. Han er en sånn neste kaptein på skipet. Og jeg var concierge. Han hadde to barn som bodde her, og jeg som kommer fra skilte foreldre synes at det skulle ikke være på grunn av meg at han flyttet vekk herifra. Så da ble det Larvik. Og jeg må innrømme, det var, jeg kom 14. mai, husker jeg, dagen veldig godt. Jeg landet på Torp i cowboy hat og Stetson boots, rett fra Dallas. Min stesønn Frank, han, vi har snakket om det etterpå, han synes det var skikkelig flaut å hente noen med cowboy hat på Torp flyplass. Men du som er liksom, når man kommer fra The World og så bor i Larvik, ja, så må jo livet må jo forandre seg helt radikalt. Altså, alle sånne småting i livet, liksom, så må ja, jo bare... Ja, alt. Jeg husker at en av de tingene som plaget meg mest, var at det ikke var noe sted å få en ordentlig god kaffelatte. Liksom Starbucks, jeg var vant til nesten hver sted vi var i, så var det en god Starbucks eller en kafé eller et eller annet, hvor du kunne gå av og kjøpe deg en sånn, en typisk sånn amerikansk type, gå rundt med en takeaway cup, og den har kommet til Norge de siste årene. Men da var det liksom, jeg husker at også te var veldig rart. Jeg husker at jeg dro til mange restauranter og skulle gjerne ha en kopp te, for jeg drakk liksom ikke kaffe etter klokken 4 på dagen eller noe sånt. Og så det eneste de hadde å tilby var Earl Grey. Og jeg var liksom, det er ikke te, det er sånn Earl Grey. Kan jeg få te? Liksom, vanlig English breakfast tea, please. Jeg visste ikke hva folk var i veldig mange steder. Og så var det den der svart kaffe, som Norge er så veldig kjent for, den der liksom, kopp med svart, det klarer jeg enda ikke å drikke. Men den jobben du har nå, som jeg skjønner at du er veldig glad i, og som har faktisk holdt deg her også, hva er det som gjorde at liksom, den var så lokkende at du tenkte at det er en jobb jeg vil ha? Vet du hva? Det er så mange tilfeldigheter som er alt. Jeg søkte på en jobb som prosjektleder for et prosjekt som heter Heidal Byen. Og det var et veldig artig prosjekt, og jeg husker at det var ganske mange søkere, og det var veldig uvant for meg, fordi søkerlisten ble publisert i Østlandsposten. Og da hadde de bare gått inn og tatt siste jobben jeg hadde hatt, fordi da hadde jeg fått en jobb i Larvik som jeg holdt på å lære norsk, og så ble jeg pilatesinstruktør på spenst.
Så da hade det stått många, det var liksom jag projektledare från här och där och en jag anar inte alla dessa kompetenta flotta folk som jag konkurrerade för den stilling med. Men där stod det I Östlandsposten Gillian Hockley, yogainstruktör. Jag tänkte ja, nu har jag verkligen chansen att få den här jobben, men jag fick den ju. Men lite av den historien är att för det är lite artigt det är mitt förhåll till Östlandsposten. För jag skulle ha en god jobb. Jag höll på att lära mig norska och jag var den här pilatesinstruktör. Och så fant jag ut att jag måste ringa folk och bli känd med folk. Så jag brukte Östlandsposten som en sån för det igen ingen sociala medier. Det fanns inte LinkedIn och Facebook. Så jag gick genom Östlandsposten och varje gång jag såg en intressant bedrift eller historia så sökte jag på 1881 igen, fant vedkommande och så ringte jag dem. Oj. Jag hade snackat med nästan alla I rummet när jag idag var på intervju och Jörgen Johansen som den gången jobbat I Link han sa att det är nog därför du fick jobben för alla visste vem du var från förr. Jag kan tänka mig att det var någon som ett vart bytte och sån vem är denne som ringer att det var lite ovant rätt att någon ja, så det var min första jag sa till min man jag må ha ÖP så då fick vi ett ÖP abonnemang och så brukte jag varje dag för det var jag också för ÖP net var så väldigt väldigt stor så jag bladd igenom och fant Ansa, det var folk som jag vet inte om du känner till Lars Kobro ringte jag I och han som Kåre Kristoffersen I Stavern liksom kungen av Stavern han ringte jag, så jag blev liksom väldigt känd med vem var vem I Narvik genom den upplevelsen. Så gøy. Och så fick jag den jobben och då hade och sedan då så har jag egentligen jobbat med utveckling och spännande projekt I kommunen. Och de sista då 5-6 månader som I Kola på. Men du, nå står vi her hvor daten, eller var den I nærheten her nå? Ja, vi kan egentlig det beste bare kjøre litt grann fremover der, for der en fin parkeringsplass der. Nå skal vi se. Og så går man rett ut på det som jeg synes Larviks fineste strand. Og som var på en måte, det var jo litt av starten på din Larvikskarriere da, her ute. Ja, det var, jeg, den sommeren jeg flyttet var en av disse fantastiske, magiske sommerer som man drømmer om. Jeg husker det som at det var liksom... Ja, 25-26 grader hver dag I flere uker. Så det var her jeg kom med Østlandsposten. Vi må nødt til å gå ut og se. Og det passer fint, for det jo cirka 25-26 grader nå også. Ja. Vi har en sånn ny dag, sånn ny fin dag som du er vant til. Nå skal vi gå til deg litt. Sånn. Var det her dere startet også på... Ja. Nei, ute det. Takk det her var, jeg litt, det må jeg huske. Jeg husker ikke så godt hvor vi kom til, men jeg vet at det var god. Så. Her kommer vi jo midt I det vakre området da. Ja. Svabergen og... Ja, det her, og jeg husker at vi gikk ut på de svabergene der ute. Og så jeg pleide å stelle meg. Det liksom fast plass, det rart når du har... Jeg var liksom her hver dag, sånn I 12-1. Og da stelte jeg meg liksom rett ned for der, og da... var jeg her liksom hele dagen lang. Ja. Her satt jeg fra 12 til klokken 7-8 på kvelden. Mm. Og bare koset meg. Og så nå bor jeg også 10 minutters gangvei herifra. Mm. Så nå dette også favorittstrandet til barna mine, ikke sant? Og så det her vi kommer om sommer også. Så det liksom, Gon har kanskje det, kanskje det stedet som jeg har hatt et forhold til I Larvik. Mm. Det liksom, det favorittplassen. Og så det jo en veldig fin avslutning her ute da, å si at det her det startet. Her var daten. Ja. Her barna nå, her området. Ja. Så når du først skulle ta oss med til C. Larvik, perfekt. Ja, det synes jeg også. Takk for kjøreturen. Tusen hjertelig takk for invitasjonen. Det var veldig, veldig artig å få være med på. Det første gang for alt. Så det...